Hei så da sammen, og hjertelig velkommen til Ask Me Anything, der jeg gir svarene mine til dere. Det her har gått alt for lang tid. Det beklager jeg med en eneste gang. Det har gått så i hundre. Jeg hadde ikke tenkt i det hele tatt at dette skulle ta såpass tid som det har gjort. Så dere har jo da spurt meg om veldig mye forskjellig, og veldig mye som går på meg person, og litt på YouTube. Så det første spørsmålet, det er hvilken video liker du best som du selv har laget? Og der må jeg nok si Tove og Paolo-episoden, der hvor jeg tok sånn time jump 10-15-20 års frem i tid. Det er en episode jeg får frysninger bare å tenke på nå, fordi det var en av de tøffeste episodene jeg noen gang har laget. Jeg gråt så utrolig mye når jeg lagde den episoden, og så satt og klippte den. Fordi det var så rørende på en måte, og jeg vet ikke helt hvorfor, fordi den serien var ikke så veldig lang, men det var på en måte sånn everlasting love. Og det var liksom sånn jeg da drev og skulle lage bilder til serien, og ja, altså jeg begynner liksom å grine bare og tenke på noe, og så, ja, det er så rørende. Videre på en andre plass, så må du da være Grilla-episoden, der hvor alt som kunne gå galt, gikk galt, altså det var sånn der, det var den episoden der hvor Fabian og Ruben skulle ha bursdag, og da de bodde i byen. Nå husker jeg ikke helt om det var Fabian, eller jo, det må ha vært Fabian, som drev å stakke opp hele tiden, og drev å løpe ut av leiligheten og ned i heisen, og ut og opp og ned og hit og dit. Og Ruben som drev og tok kaka hele tiden. Vi hadde jo ikke noen penger, så vi hadde ikke råd til å slappe denne kaka. Og jeg så sint, og jeg bare sånn, åh, herregud, jeg dro nesten ut av håret, og jeg bare sånn, Ruben! Helt der, ikke sant? Og det er jo en episode jeg bare sånn bare, åh, herregud, jeg hater den familien her, jeg hater den her serien her, jeg har lyst til å bare kutte den ut. Men ettertid så, jeg ser på det hele humor nå, altså det var en helt hysterisk episode. Hva heter du, var et annet spørsmål jeg fikk, og jeg heter Anette. Hello there. Hello there. Hey. Hvor vokste du opp? Jeg vokste opp i Ringsaker i Hedmark. Da bodde vi da i Moelv. Hvor mange ganger har du flyttet? Det vet jeg faktisk ikke. Vent litt. 2000 years later. Så flyttet jeg til Malta. One eternity later. Det blir da opp i 10 steder bare der. Day 4. Å herregud, jeg har bodd 4 steder her. Så 14 ganger da har jeg flyttet. Nei, 13 blir det. Hva jobber du som? Jeg jobber som superselger på Lindex. Hvor lenge har du spilt The Sims? Jeg har spilt siden tidens morgen. Jeg startet i 2000. Så det vil altså si at nå har jeg snart spilt i 18 år. Så det begynner å bli ganske mange år. Hva er det slemmeste du har gjort mot simmene dine? Når vi startet i 2000, så var det da om å gjøre. Det var to goals vi hadde da. Det var en, det var å ha store villaer, altså det var cashing og rosebud og alt, altså du skal ikke jobbe for pengene dine, det var sånn juksekode, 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 juksekode. Og så det andre målet, det var å lage kirkegårder. For etter hvert så ble du lei av å lage mansions, ikke sant? Så derfor så begynte du da å lage kirkegårder. Så det er nok noe av det slemmeste jeg har gjort på simmene mine, sperre det inn i et basseng. Og, eller ta bort stigen da, som vi kunne gjøre da, for da var jeg ikke så himmelig smart nok til at jeg kunne gå opp uten stigen. Brente den, altså, jeg var mørk unge altså. Ellers så er jo noe av det slemmeste jeg har gjort, den vampyrserien som jeg hadde under Halloween. At jeg da lagde torturkammer og kidnappet Talonis. Det må jo være også noe av det slemmeste jeg har gjort. Og det er vel egentlig de to jeg kommer på nå i farta, som er bare sånn helt sånn, herregud. Er det mulig? Hvor mange The Sims-spill har du? Vet du hva? Jeg er akkurat nå, så er jeg komplett på absolutt alt. Fordi i desember så var det en sånn kode som du kunne legge inn på Origin. Da hvor du fikk 30% på absolutt alt. Så da endte jeg da opp med å kjøpe det jeg manglet. Så nå er jeg da helt komplett på alle
alle spillgenerasjoner. Og så det første spillet har jeg tre fullstendige kopier av. Jeg har en der hvor jeg liksom har sånn separerte, og så har jeg en hos pappa, sånn komplett samling. For jeg var jo da skilsmissebarn, ikke sant? Så jeg bodde da litt hos mamma og litt hos pappa, men mest hos pappa. På grunn av at mamma bodde ganske langt unna, jeg bodde på andre siden av landet. Og når jeg flyttet til Gjøvik her, så hadde jeg ikke så veldig mange venner her. Så det var en helg jeg skulle være helt hjemme alene, fordi min daværende samboer skulle bort. Så da endte jeg da opp med å kjøpe på platekompaniet, så kjøpte jeg da en komplett samling til av The Sims. Jeg har da absolutt alt, men jeg har ikke sånn som Xbox og de andre spillene der. Jeg har kun PC. Hva er det beste du har opplevd i livet? Oi, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Jeg har opplevd veldig mye forskjellig. Hvis jeg skal trekke fram ett minne som jeg ikke klarer å få ut av hodet, det er den dagen jeg ble tante for aller første gang. Da husker jeg at jeg gikk på ungdomsskolen, og jeg gikk da i 9. klasse. Og så da var det ikke lov med telefoner i klassen. Men alle hadde jo telefoner i pennalen sin og jakkelommer og alt sånt der. Jeg husker ikke om det var matte eller naturfag, men det var i hvert fall helt stille i hele klasserommet. Og så kom det en melding, så jeg skulle liksom bare sniklese den. Da var det da bildet av en baby, en nyfødt baby. Og jeg klarte ikke å holde meg, så jeg var sånn... Helt sånn der, i et helt stille klasserom, det var kjempeklønt. Og læreren bare... Anette? Så jeg bare, jeg ble tante! Helt sånn der, og det... Jeg klarer ikke å glemme den dagen i det hele tatt. Det er 12,5 år siden, så det er et godt minne for meg. Men jeg slapp å få anmerkning på grunn av at jeg hadde blitt tante for første gang. Så det var jo da flaks. Ellers så noen av de verste minnene jeg har i livet, det er også noen av de aller beste. For det er det som har gjort at jeg har utviklet meg til... den utadvendte personen jeg er. Når jeg bodde i utlandet, det skjedde veldig mye forskjellig der, og jeg har ikke lyst til å gå inn på det i det hele tatt. Det gjorde til at jeg sto litt på egen hånd. Det gjorde at jeg måtte ut av komfortsonen min. Jeg måtte presse meg selv til å ville snakke med andre mennesker hvis jeg skulle få noen sosiale interaksjoner. Og det gjorde også at jeg turte å stå opp for meg selv. Jeg ble jo faktisk utsatt for seksuell trakassering på jobben jeg hadde der. Så det gjorde at jeg turte å bare sånn, vet du hva, stopp. Dette er ikke greit i det hele tatt. Og det ble mye styr og bla. Så det er sånn, jeg ser på de dårlige minnene som også noen av de bedre minnene. Selv om det høres egentlig bare helt banal ut. Hvor traff du samboeren din? Han traff jeg når jeg begynte på universitetet, altså det var høyskolen når jeg begynte, det ble universitetet etter hvert. Det som er greia er at når jeg møtte han for første gang, så likte han ikke det helt tatt. Jeg synes han var helt sånn, altså han var så mye, han var så over the top, altså det var sånn attention hele tiden. Og i tillegg så var jeg da i et annet forhold. Det var vel sånn uka etter eller uka deretter, etter at fattig uka mi ble ferdig, at... det ble slutt med han andre kjæresten min. Han andre, det høres ut som jeg hadde to forskjellige, men det var bare en. Og da endte det med at jeg flyttet til et kollektiv, og det ble egentlig litt sånn stressflytting, fordi jeg trodde at de jentene jeg skulle bo med hadde flyttet inn. Så det endte jo da med at jeg satt der helt alene fra fredag til søndag, før det plutselig kom en jente gående inn, og jeg bare sånn, yes, endelig folk, hoho! For da sitter jeg uten nett eller noen ting. Å, herregud. Det var den verste helgen min. Dette har egentlig ingenting med historien å gjøre. Det var bare en liten sånn moro sånn side info. Så jeg løper ut og bare sånn, hei, jeg heter Anette! Når jenta kom inn, og så viste det seg at det var kjæresten til håndverkeren som jobbet i leiligheten vår. Så det var sånn, ja. Jeg er bare superhyggelig, altså. Jeg har bare lyst til å hilse på deg. Men uansett da, så satt jeg da alene. Og så han ene fra faddergruppa mi, han skrev i den faddergruppa vår på Facebook om at det var samlingen og noe sånt, og det var bare å komme med. Og jeg satt der jo da helt alene, så jeg tenkte at ja, hvorfor ikke? Fadderuka er over, men jeg kan jo fortsatt bli kjent med folk. Så jeg da gikk ned dit, og der var det ingen, ikke sant? Det var meg og to venner av han, liksom. Så det var sånn,
Man bare sånn, ja, det kom faktisk noen. Ja. Hva gjør vi nå? Så han ene da, han fant ut at, vet du hva, vi går da ned til gutta i første etasje, for det er han fyren der, bodde i kollektivet i andre etasje. Så tok han med da oss tre ned dit, og det var der jeg da møtte samboeren min. Jeg glemmer aldri når da Jonas, som han som var på fallgruppa mi, bare tar opp døra, og så går vi etter han, og så... Han bare sånn bare, halla, kan vi komme ned hit, eller? Og der sitter jo da samboeren og han som han bodde med noen venner av dem i stua der og hadde en liten sånn samling der. Og det var bare sånn det blikket, det var sånn, der liksom. Og så bare sånn, å herregud. Altså, vi trenger ikke, jeg kan gå hjem liksom, det er helt greit. Just say the word, I'm leaving. Jeg tror ikke helt at vi var velkomne der. Jeg skjønner jo det er godt, fordi de satt der jo og hadde noen hyggelig kompiskveld liksom. Men uansett da, så ble det da til at jeg ble sittende og snakke med samboeren min. Som jeg da egentlig ikke likte på det tidspunktet. Men så endte det med at vi ble sammen. Etter hvert. Så det var egentlig da skolen sin skyld for at vi møttes. Hva er dine planer for 2018? Mine planer for 2018, det er at jeg skal utvikle meg videre. Jeg vil vie mer tid til dere. Jeg vil lage bedre innhold for dere. Prøve å finne nye programmer som gjør at jeg kan klippe bedre. Finne et nytt vloggekamera, for nå blogger jeg via telefonen, så det er egentlig litt håpløst. Så jeg har egentlig ingen sånne særlige nyttårsforsetter, sånn som å begynne å trene og spise sunt og sånt. Altså, det har jeg prøvd før, det funker ikke. Og det er bare sånn for å være ærlig mot meg selv. Jeg vil heller da prøve å jobbe med meg selv og bli den personen som jeg er igjen. Fordi akkurat nå så føler jeg kanskje at jeg mistet meg selv litt, og jeg kommer ikke til å gå noe særlig inn på det akkurat her nå. Hvilken YouTuber liker du best? En av mine favoritt-youtubere, det er The Simps Supply. Ellers så ser jeg mye på The Legacy. Hun legger faktisk ut noen morsomme ting, og hun er veldig flink på bygging. Hun legger ut... Altså, mye av det jeg bygger får jeg inspirasjon av de to. Hva liker du best med The Sims? Oi! Hvor skal jeg egentlig begynne der? Det jeg liker best er at du kan ha et vanillespill, eller du kan ha et sinnssykt spill. Altså, det er så mye, altså, det er alt utifra din egen kreativitet eller dine grenser. Og jeg har sittet i diskusjon med folk om, for eksempel, jeg nevnte da den Halloween-serien min, og så bare skrev jeg sånn om at jeg har hatt et torturkammer og drepte simmer og kidnappet og sånn, og bare sånn, da, hæ, nei, det kan ikke gjøre med The Sims. You're right, liksom. Så det var sånn, vet du hva, du har ikke testet grensene til The Sims. Altså, du kan dra strikken ganske langt ut også med det spillet. Og det jeg egentlig liker med The Sims er egentlig alle historiene, og hvordan de har fulgt deg hele veien. For eksempel da Bella gått og Morten har gått. Hvordan de har fulgt deg gjennom alle spillgenerasjonene. De har jo vært med siden det første spillet. Og så liker jeg veldig godt hvordan det parallelle universet fungerer. Og det gjør at du kan, for eksempel, ja, har du lyst til å spille Don Lutaro da, så kan du spille han. Og hvis du har lyst til å spille han som skikkelig sånn bad boy, så kan du gjøre det. Men se et annet parallelt univers, så kan du spille han som en familiefar, sånn som jeg gjør i Grella Challenge. Der er han jo blitt en familiefar. Ja, altså det er skikkelig vanskelig å trekke fram bare én ting som jeg liker best med spillet, fordi det har fulgt meg snart i 18 år, og det har vært store deler av oppveksten min. Det er jo faktisk... Jeg var jo bare 10 år når spillet kom. Der kom plutselig samboeren hjem, så jeg vet ikke helt hva jeg snakket om. Så jeg måtte bare sende han ut av huset, for jeg må bare få ferdig det her. Men jeg tror jeg ble ferdig med det jeg snakket om i hvert fall. Det er vanskelig å trekke frem bare én ting. Det har vært en så stor del av livet mitt. Hva liker du best med julen? Det jeg liker best med jula, det er hvordan... Det er en sånn magisk stemning på en måte. Altså, det er liksom ikke magisk på den måten, men det er noe helt spesielt. Det er liksom når glitter kommer frem og røde farger
fargen kommer og ja, det liksom, jeg vet ikke, jeg klarer ikke helt å sette ord på det. Men det også noe, for jeg har jo nå jobbet veldig mange år i servicebransjen, så jeg har sett stressa folk før jul, for å si det sånn. Jeg vet hvordan det der og bare det at de da kan endelig sette seg ned, senke skuldra og bare nå er stresset slutt. Og jeg håper at de også tenker at uff, jeg har dårlig samvittighet for hun stakkars jenta på kassa på Lindex som fikk gjennomgå av meg i sted. Jeg håper hun har det fint nå i jula. Ønsketenkning, de gjør det garantert ikke, men det er bare ønsketenkning. Et veldig hyppig spørsmål var, kan du livestreame? Og vet du hva? Ja, jeg skal livestreame igjen. Jeg vet at det snart har gått et halvt år siden siste gang jeg livestreamet. Men det går litt på at jeg har en samboer, og jeg kan ikke bare sette meg ned, bare pelme PC-en ned og bare bam, nå skal jeg livestreame nå. Og da blir det gjerne til at jeg har ikke tid før sent. Da snakker sånn klokka 9, 10, 11, og da er det alt for sent å begynne å streame sinns. Så derfor så da på lørdager, som jeg da har tid, så blir det da til at jeg heller spiller inn opptak for hele uka, for at du som ser skal få mer innhold. Så det er egentlig litt håpløst at vi bare har en leilighet med et soverom, fordi det soverommet er definitivt ikke lydtett. Du hører samvalet godt hvis han sitter her, sånn, han er ganske høylytt. Det var jo en episode med Grella, der hvor det var en veldig hyggelig familie sånn kosestund da. Der hvor de sitter på gulvet og liksom koser seg og sånn her, og så hører du bare sånn skyten, skyten, bare skyten i bakgrunnen. Så der så ble det sånn at vi kan ikke ha, jeg kan ikke ta opptak eller livestream med han i bakgrunnen, for han tenker ikke over hvor høyt han snakker til tider. Men det var da alle spørsmålene dere kom med til meg. Jeg håper ikke at jeg har glemt noen, og hvis jeg har gjort det, så beklager jeg for det. Og det blir nok garantert flere sånne runder fremover. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!